Men venninna, det Vilde kommer veldig greit ut av det, fordi at det en I salen som også heter Runo, det ikke det? Ja. Hvor Runo? Hvor Runo? Der Runo! Sitter midt I klinga der. Ja. Du fra, hvor du fra Lillesand, du ikke det? Nei, fra Kristiansand. Du fra Kristiansand, ja, ja, det koselig. Alt dette ligger på nettet, så alle kan gå inn I det. Jeg har jo bare lest opp, ikke sant? Du jobber ved Universitetet I Agder. Nei, jeg har studert der I voksen alder, og så nå jeg lærer på høyskolen. Du må oppdatere profilen din. Nei, jeg har ikke oppdatert informasjon, men du gift dette med. Ja. Ja, og du med, så koselig. Ja. Vet du at han har åpen profil? Ja. Ja, du vet det. Så det synes du helt greit. Ja. Skal vi spørre om, gruer du deg litt nå? Du gruer deg litt grann. Ja, men det for jeg bare leste Facebook-profilen, og så når jeg liksom hørte da, ok, han er jo da vært på universitetet, ja, ikke sant, akademiker, ikke sant, ja, fra Sørlandet, godt gift, det bildet jeg fikk opp I hodet da, det var ikke det her, nei. Det skjønner jeg, han litt overraskende. Ja, det kom litt overraskende på meg. Det ikke sikkert han kommer til å ha åpne på byen lenger. Jeg ville kanskje gjort litt med de der innstillingene. Vi får slå på Lars Månsen, Nilsi. Ja. Pang tror jeg ikke har.